holding elected phone. Hon är ju dålig alltså. Så Parol. Men där skulle du gå där och där du sitter där, verkar det samma, för det har räcker inte för dig då. Ja, så skuddet har gått lite annorlunda. Skattskuddet är det perfekta skuddet utan avvik. Ja. Men sett på den tändningen så här alltså är lite grann avvik på några millimeter från skudd till skudd. Ja, eller med ryck. Känner i arm och skulder och nacke. Ja. Hvis du gjør det riktigt så går det rätt upp sånn. Ja, det är väldigt jävla fint att kunna se benrätt streck och sånt fint typ. Men det är inte alltid någon har ja, går ulikt akkurat. Ja. Spänningen. Men så du brukar nå, hvor är det en av de bedre du har eller noe sånt? Ja. Okay. Så du har testet til 106-107. Akkurat den kjøpte jeg fordi Anne Vidar var i England for et år siden eller noe sånt. Da satte de rekord på banen da, i den bleike, en annen bleike med den der, og da kjøpte jeg på 1000 skutt. Hvis han så var det du også byttet din våpen? Nei, ikke så bra som det, men man hadde ett bilde som var rekord på banen, 108,1. Men den viste i gjennomsnitt at den var veldig bra lopp. Ja, ja. Ja, det har vært veldig bra. Jeg skyter en match, og det er faktisk bedre, sånn fra skuttene. Ja, for under kvalitetsskuddspillet der nå, kan du ta deg. Så blir det veldig bra, bortsett fra det eneste du fikk 9,8 på, og så skulle det være 9,8 eller 9,4. Ja, litt til høyde. Ja. Det er skikkelig bedre enn det gamle systemet. Det er som de hadde rammet der borte og satt opp på jævla kødd og skyte seg inn. Ja. Så prøvde jeg med 10 meter, og så skyte over en sånn måler som satt på 10 meters nå. Åja. Det er også, det ble ikke helt riktig. Nei. Fine her er jo at jeg kan bare komme på banen, gå opp en ledig skive, hører ikke gå fra, hører ikke rann og gå, vet du, du kan bruke den på jord, for du er ute av vinter, uten sommeren. Ja, ja, ja. Men det der var jævla viktig. Ja, det glemte jeg å sitte der. Jeg bruker en sånn der skibong, jeg, når jeg er hjemme med sånn skireim, og så låser den sånn. Ja. Når jeg tok på toalettet, så lå den oppi der, ikke sant? Og så ser jeg på skjermen, så ligger jeg inn i 8,9 og skjelver, ikke sant? Og så bare, tok jeg bare ned løft den igjen, da var den i midten. Det var nok den lille vekta han derfra hadde gjort. Og så... Det er vel et godt poeng. Det må få med den manualen. Ja, jeg husker det i manualen. Jeg kallte det liksom skirem eller svistropp eller noe sånt. Det kallte jeg i manualen, ja. Ja, men så teknikk det er jo nok. Ja. Da blir det riktig. Det var ikke mye til da, det flesta på 19, og det er en vekk der. Jeg har bare glemt den hjemme i dag, da jeg pakket sammen. Ja. Ja, det var kult. Her, den har gått videre der, da.